vet ikke om du noensinne har lest gjennom hele Johannes evangelium I sammenheng. Men hvis du har gjort det, så har du nesten garantert lagt merke til at det en frase som går igjen om og om igjen. Fordi Jesus, han sier veldig ofte, min time ikke kommet. Eller så det fortellerstemmen I Johannes som sier, for hans time ikke kommet. Enten når Jesus utfører mirakler, eller de må legge på spring fordi de blir forfulgt. Hans time ikke kommet. Og så lurer vi på, hva denne timen? Når kommer det? Og derfor så vi I dag I Johannes kapittel 17, hvor de neste påsketankene skal hentes fra. For der starter Jesus med å si, far, timen kommet. Nå timen der. Og siden det påske, så vet vi jo at timen som Jesus refererer til, det at han skal korsfestes. Og Jesus skjønner at hans tid sammen med disiplene, de som han prøver å lære opp til å gjøre hans jobb, den begynner å bli kort. Så han tenker at det beste han kan gjøre nå I kapittel 17, det å be en siste bønn for disiplene. En bønn om at de må få det de trenger aller mest I den tøffe tiden som de skal gå I møte. Og man kunne jo tenke seg at det Jesus har lyst til å be om for disiplene må være at de må ikke falle fra, de må ikke fornekte han sånn som Peter gjorde. Eller at de ikke må gå samme skjebne I møte som han gjorde. Men det ikke det Jesus ber om. Jeg tenker hele bønnen oppsummeres I vers 21, for der sier Jesus, «Må de alle være ett, slik du, far, I meg og jeg I deg. Slik skal også de være I oss, for at verden skal tro at du har sendt meg.» Det Jesus ber om, det fellesskap. Han vet at de kommer til å falle fra. Han vet at de kommer til å møte tøffe tider, og flere av de gikk samme skjebne I møte som han gjorde også. Men det viktigste de kunne få, det var fellesskapet. Må de være ett? Og I verset rett før så sier han også, jeg ber ikke bare for dem, altså disiplene, men også for dem som gjennom disiplenes ord kommer til tro på meg. Og sier, det fellesskapet som de trenger, det kan alle være en del av. Og så det Jesus som knutepunktet, som samler folk sammen. Og tenk at I en tid nå hvor vi faktisk ikke får lov å være I kirka, så det ganske viktig å huske på at dette, det som Jesus ber om her, det den bibelske definisjonen på kirke. Et fellesskap av mennesker som samlet I Jesus. Som støtter hverandre og hjelper de opp når vi faller. Og når vi møter motgang, så kommer mennesker og møter han sammen med oss. Så jeg vil bare ønske deg en god påske. Og så håper jeg at hvor enn du at du har lyst til å være en del av kirkefellesskapet. Det støttende fellesskapet som ikke nødvendigvis I kirkebygget, men av mennesker som tror på Jesus, og som støtter hverandre og peker hverandre fremover på veien vår mot himmelen. God påske.